3, 2, 1, velkommen til Nordpodden, Charles. Tusen takk for nok en invitasjon. Det veldig gledelig. Og, veldig glad for å være her. Tusen takk skal du ha. Det sånn flytende invitasjon. Vi drikker jo kaffe og prater tull der, vi. Ja, men det en del av hverdagen også. Så det går sikkert bare bra. Da kan vi bare mikrofonen rulle her likevel. Ja, da kan vi bare la være med. Skulle egentlig hatt noe attåt her, men vi får ta det sånn bare med kaffe I dag. Hvordan hadde det gått, tror du? Jo, Hvis vi hadde skjenka oss sånn der ærlig fulle. Du, det hadde nok blitt en kjempepodcast. Prosjekt. Hadde du tørt, tror du? Ja. Ja, du hadde gitt blaffen? Ja, jeg tror vi kan gjøre det. Så får vi se om vi det. Men egentlig bare for å nappe liksom opp på riktig stemning, da, så burde vi egentlig ha kjørt opp live, så vi ikke har mulighet langere også. Det går bra, men vi deler jo et risikobetonet liv, så det går bra. Jeg kjenner det blir sånn svett igjen når jeg bare tenker på det. Ja. Du, to forrykende flotte podder tidligere med deg. For dere som ikke har hørt på dem eventuelt, så har vi en som går litt etter I sømmen, den franske legion. Stemmer. Oppsettet, hvordan det fungerer der. Og så har vi en litt som går videre I livet ditt, I privat sektor, som sikkerhetskonsulent. Mhm. Og så skal vi ha en oppfølger nå, for vi har fått en del spørsmål. Mm-hmm. Og du sitter jo med en mail-liste foran deg nå, med mye kule spørsmål. Men før vi går på noen av de spørsmålene, så Ukraina. Ukrainians, ja. Ja, det jo begivenheten vi har fått her I den siste tida. Skal jo innrømme at det jo litt... utenfor mitt ekspertisområde, som da spesielt Afrika, Midtøsten og de konfliktene vi har som skjer der. Men konflikt og krig jo ikke noe nytt for deg. Akkurat. Nei. Men konflikt og krig ikke noe nytt, og vanskeligheter og situasjoner som dette jo ikke noe nyhet. Så, ja, bare for å etablere det, for dem som ikke har hørt, hvis de ikke har hørt noen av poddene tidligere, så har du altså... Ja, jeg tjenestegjorde i Fremmedlegionen I over en 15-årsperiode. Ja. Da først som fra menig til troppsjef I en ørkenrekognoseringstropp, en lang distanse rekognosering. Og på slutten så var jeg da over til legions etterretningstjeneste, hvor jeg da gikk av som nestkommanderende, da, av med pensjon. Ja. Så det var min militære bakgrunn, og da ble jeg da headhuntet, siden veldig fine språk. Inn I den sikkerhetsindustrien, og siden det da, nu, I mange år, har jeg nu da jobbet for store franske industrikonsern, for da å kjøre sikkerheten deres I Afrika og I Midtøsten. Ja. Så jeg har tilbrakt de siste 18 årene I Midtøsten. Og så hadde du 15 år I den franske legionen før det? Ja, og så hadde jeg... Ja, det to... kranglefant, bare ut der det bråk du. Bare utlending. Ja, men det går bra. Så jeg har blitt litt vant til det der. Det har gjort 7 år I Iran, 10 år I Saudi-Arabia, litt rundt omkring, og da med begge jobbene da, som jeg hadde, hvor jeg hadde oppdrag da, rundt omkring I Midtøsten. Ja. Det feil med lyden her. Nei, ja, det går bra. Lyden sprakk litt, så vi bare justerte litt på den. Ja. Så... Men du avslutt... hvilken rang... Ah, adjudant. Det fransk, det sergeantmajor. Vi har jo ikke det. Norge har jo ikke hatt et underoffiserskorps. De har jo fått det nå I de senere år. Det finnes ikke noen norsk måte å sammenligne på. Det franske systemet helt forskjellig. Så da kan jeg si at jeg var da leder for en tropp som da kan være mellom 30 og 50 mann. Ja. Ja. Men det å som begynner som menesoldat, I legion og gå ut med en høyere rang, det ikke så vanlig. Nei, det jo en vitt utvalg. Da. Det jo hvor mye du klarer å integrere da, og være produktiv og få det der til. Ja, for de fleste offiserer kommer fra den franske her. Ja. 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 Så det på en måte, om du skal ha kvalitetsstempel, da, så du klatrer opp I rang der, så du en stødig kar. Ja, du kan si det sånn, vet du, hvis du har en eskvadron av 200 mann, så vil du ha da 4-5 offiserer og en sånn som meg, ja. Som en adjudant som styrer en underoffiser med en offiserskjøp. Ja.
Så nej, jag var bara flaks, du vet, jag är ju norrlänning, har ju inte peiling på någonting, vet du. Jag kommer ju direkt ifrån Sjarken och bajsar Sjarken kara. Ja, så jag tog nu bara som det kom, och det hjälper ju på. Det hjälper på. Ja, lite flaks och lite sån nordnorsk kultur som gör att vi tar tingen som det kommer. Vi står han av. Ja, står han av. Det hjälper. Ja, står han av. Ja, det är ett fint uttryck. Och det är faktiskt helt otroligt intressant. Nu ska jag inte ge bort någon namn, men jo då. I det uppladdningsregimentet, det här specialregimentet som jag var i, så är det faktiskt en annan norrlänning som gör akkurat den samma karriären idag. Ja. Och vi är de enaste två norrmän som har gjort den karriären. Det har funnits i de andra regimenten, självklart, men ja. I det här så är det bara norrlänningar som håller han ut. Ja. Kult. Ukraina. Altså, jeg følger med i avisa som andre folk også. Jævlig vanskelig å forstå dette her. Altså, i boka mi da, som nummer en, så føler jeg at dette er at det er en politisk fuck up, at verdens politikere og Putin, altså det har vært manko på fornuftig kommunikasjon, som har gjort at dette sprøkket opplever jeg da. Og så ser vi nå i avisen at det er full krig der, og så tenker du den store russiske bjørnen, hvorfor tog ikke han hele Ukraina her på 2-3-4 dager? Det er jo det vi forventet når vi hørte at de skulle gå inn. Og her bomber de og smeller og skyter, og det gerilla, og så hva skjer? Ja, så det jeg tror skjer, og nå skal jo ikke jeg ta på meg noe sånn her eksperthatt, her er ikke NRK, jeg er veldig imot at sånne her eksperter går og uttaler seg, for det er bare tullpeisa vanligvis, unnskyld, jeg brukte et dårlig ord. Ja. Så jeg vil ikke ha det stemplet på meg, men jeg kan gi min lille version eller min lille idé av vad som sker och så får ju folk ta det som de kör det själva. Ja, det är min mening. Och där fick ju vi ett spörsmål att ta på mig gubbebrillan här lite grann. Mm. Vi har fått en massa spörsmål som vi fick in och jag syns ju att ett av dem var väldigt bra. Det är spörsmål som säger om främlingslegion, det är bara för att gå över. Jag vill börja där. Sikkert ulikheter mellom norsk og fransk kultur og moral. Er det noe som har bydd på utfordringer opp gjennom årene når det kommer til utførelse av oppdrag? Så da det parentes, praktisk mentalitet i møte med strikt hierarki. Ting er ofte ikke sånn som det ser ut på strategi og kartbordet, det vil si med kvasjoner i felten, eller å ta nytte av naturlige fortrinn. Så det er spørsmålet. Han som har sendt de spørsmålene der har gjort en veldig, veldig fin jobb. Han har gjort en kjempejobb. Ja, nå hadde vi ikke navnet oss akkurat her nå, men shoutout, jeg setter veldig pris på det. Han har virkelig... Jeg må sende en melding til han selv og takke han. Jeg er flink her. Og hvorfor jeg tar det spørsmålet der? Fordi at jeg vil gå i politikken for øyeblikket, og så går vi inn i det militært tekniske, da, som er da mitt lille perspektiv. Når du trener opp soldater, ja, dere får bære med, men det kommer til å ta litt tid. Når du trener opp soldater, så begynner vi på et individuelt nivå. Ja. Så deler jeg det i fire. Da kan vi si at første omgang så har vi da den individuelle fysiske treningen. Hvor langt kan du løpe, hvor mange push-ups kan du ta, en sånn der dildol som dere driver med i gym, der homogutter. Og så har vi den tekniske treningen. Ja. Hvor bra kan du skyte? Hvor flink er du til å pakke sekken? Hvor godt forstår du det militære området? Det er de to tekniske tingene. Og så har vi da integreringen, eller skal vi bruke et ord som kanskje er skremmende, men som fungerer, som er indoktrineringen. Så har vi da et hjørne her, en tredjedel, som blir, hvordan kan jeg indoktrinere deg ved å gi deg tilhørighet, ved å gi deg status, vil jeg gjøre at du skal ville være med på det her. Og det, og liksom at du er del av vårt system, at du er en produktiv, at du er stolt av hva du gjør, at du tror på oppdraget, og at du tror på hva som fungerer. Da vil det gå i døden for deg, rett og slett. Og så har vi det jeg kaller for din siste hjørne her, den siste kvadraten, er da det vi snakker om, det kognitive moralsystemet, immunsystemet er bedre ord, det kognitive immunsystemet, så hvordan kan vi trene deg opp til å, eller jeg lurer ikke, trening er et bra ord, for du kan ikke trenes til det, det er en utdanning, det er en prosess.
Hvordan kan vi lære deg å bli herda for å leve et hardt liv I krig, I usikkerhet? Og det kan vi bare gjøre med å gi deg et hardt liv som hver dag usikker, hver dag vanskelig, hver dag krise, hver dag. Så du må lære å leve og like å leve I det livet. Alt det her på et individuelt basis. Skjønner du hva jeg mener? Ja. Så når vi har bygd det, hvordan kan jeg demonstrere det liksom, liksom enkle ordet? Det får unnskyld, jeg mangler litt ordforråd her av og til. Vi kjører litt på fransk og... Ja, da går det på tvers, vet du. Ja. Ja, hvis du og jeg går ut herifra nu, ned, ja. Så går vi ned I gata, og så kommer det en gammel mann som detter om og dør av hjerteslag. Så vil jo det være litt sjokkerende for mange. Og, ja. Oi, hva det som skjer? Mm. Men så han Harald som jobber på begravelsesbyrå, han kommer jo og henter han. For Harald jo ikke noe drama av det her. Ja, han herda jo et stort ord, men han har jo lært det der. Så det den prosessen vi går igjennom for å skape at folk vant til å være soldat. Mm. Og den vanskelig. Den krever masse tid, og du kan ikke drive med det sånn på overflaten. Og det jo derfor vestlige generelle arméer har problemer, for de klarer ikke med dagens sosiale strukturer, så kan de ikke drive sånn, så de får ikke til det der. Men det jo et annet problem. Russland har kanskje også sine problemer. Vi kommer tilbake dit. Og så går vi da her videre, jeg driver og prøver å bygge opp den her argumentasjonen for den russiske herren, men den bruker jo fortsatt legion da. Ja. Og så kommer vi over da til det som ordret, oppdrag og moral. Og du vet, da det ikke sånn på film. Du vet når filmindustrien eller bøker, de jo ikke skapt for å hverken beskrive krigen som den eller realiteten. Det kommersielle produkter. Ja. Så vi kan ikke se på filmer som Rambo eller Saving Private Ryan eller hvilken som heter. Du må ikke se på det som en militær realitet. Nei. Det har ingenting å gjøre med det. Og det samme med bøker som ofte kommersielle produkter. Ja. Så det blir jo, virkeligheten blir noe helt annet. Så den her klisjeen med at liksom du har generaler som sitter og gir helt uforståelige ordre som kommer nedover, og så har du løytnanten som dum, og liksom kaptein som gir helt feil ordre, og så har du helten da, vet du. Så det jo en prosess, vet du. Typisk filmprosess, liksom. Helten jo der, han får en umulig ordre, ja. Som han må utføre, men så klarer han å overkomme det, så dør halvparten, og så gjør han jo da bedre enn hele hierarkiet, for da vinner han prinsessa og halve kongeriket på slutten. Men Nei. Det jo bare kommersiell historie I en film. Det jo ikke sånn det foregår I virkeligheten. Nei. Så I virkeligheten, nå har vi snakket om hvordan vi lager individuelle krigere, Nei. Men hele forskjellen kommer jo til hvordan skal vi samkjøre det her? Og da går jo jeg til min egen erfaring som troppsjef, da, som ansvarlig for 35 mann. Ja. Så I militæret så har vi jo, vi begynner med individet, og så har vi to mennesker. Det en av de to sjefene. Mm. Og de to går da inn I neste led, eller fem. Mm. Så har du en sjef for de fem. Og så I neste led så har du ti mann. Ja. Og så en som sjef for de ti mannene. Og så har du neste led der 35 da, for å si enkelt, ja. Som med. Ja. Og hvert ledd jo nødt til å trene opp sin samkjøring, så uten å gå inn I uendelige taler av hvordan det foregår, men jeg da som troppsjef, så sitter jo jeg egentlig da med 4-5 ganger 10 mann, ja. Ja, som jeg driver og jonglerer. Og det jo mitt ansvar å ha trent dem opp på forhånd, eller utdannet dem på forhånd, til et nivå så jeg vet hva jeg kan be om, og hva jeg ikke kan be om. Hun slår bort fra grunnprinsippet, og skyter med gevær og sånne enkle ting, men hele grunnideen at jeg må jo vite, jeg som leder, ansvarlig for det her, hva kan jeg be om, og hva kan jeg ikke be om? Mm. For hvis jeg ber om noe som de ikke klarer å gjøre, så driter jeg jo meg rett ut. Mm. For det jo mitt ansvar. Mm. Så, I den virkelige verden så kommer ikke de her idiotordrene, for
du dummer deg ut. Hvis jeg ber noe som vi ikke kan gjøre, og det er akkurat det samme for min sjef. Så når han gir meg ordre, så først og fremst så har han jo ikke, og det er jo bare et eksempel, går jo alle nivåer går jo akkurat det samme. Så han har jo først og fremst ikke lov å gi meg en ulovlig idé, og jeg har ikke lov å akseptere en ulovlig ordre. Nei. Og det er min plikt å minne han om at det er en ulovlig ordre. Og han kan jo ikke miste ansikt for å gi meg en ulovlig ordre. Nei. Det er jo helt umulig. Og så har jo da Fremmedlegionen en utrolig fordel med at folk er inne i mange år. Folk har tjenestegjort 5, 6, 8, 10, 15 år. Mm. Så det er ikke noe... Vi kjenner hverandre. De stridene har vært som troppsjef, en kaptein, en hun kaller, har kjent i 5, 6, 7 år. Ja. Vi jobber sammen hver dag. Vi drikker sammen i alle fall et par ganger i uka. Ja. Det er et helt annet forhold. Så de setter ikke i gang og gir ordre som ikke stemmer overens. Og du vet, når du kommer inn, det er jo ikke sånn at når du, vi kommer til Russland ganske snart, men ja, det blir for å sette når du reiser inn på en operasjonsområde, hvor som helst i verden, og du har et oppdrag å utføre, så nok en gang så er det ikke sånn på film. Du kommer jo ikke inn der og hopper ut av en flymaskine og begynner å skyte på folk. Det er jo ikke sånn det foregår. Du har jo et rammeverk. Du har et rammeverk og et mål og ordre som er gjennomtenkt. Og det er jo klart at hele tiden så sitter jo jeg og da styrer mine få elementene, har jeg liksom innenfor det rammeverket, hva kan jeg be ham? Klarer han det? Klarer han å sammenkjøre? Har jeg trent nok så at han, enhet A, kan komme dit, og enhet B er der for å støtte hele den sammenkjøringen? Det er jo det som er viktig. Mm. Og hvis du ber for mye, så fungerer ikke det. Og hvis det ikke fungerer, hvis ikke du klarer å sammenkjøre alle dine enheter, så detter korte huset sammen. Ferdig. Ja, og det er det som skjer med Russland. Så da er det mitt inntrykk, hvis jeg kommer til Ukraina, så har jeg jo inntrykk nok en gang. Jeg er ikke strategisk ekspert i det hele tatt, og det her er bare en god gammeldags droppsjefs analyse. Mm. Jeg har litt inntrykk av at den politiske situasjonen i Russland har gjort at veldig få mennesker innenfor den militære strukturen var klar over at det skulle bli en invasjon. Og de har bestemt at de skal bare kjøre tropper og sette dem opp på grensa som en politisk prestasjon. Postur. Vise seg fram politisk. Ja. Her er vi. Ja. Og da har de tatt avdelinger rundt omkring i Russland som var tilgjengelig, ja, men ikke nødvendigvis samkjørt. Nå snakker jo jeg om på mitt lille nivå hvordan jeg samkjører, men generalen har jo det samme problemet med samkjøring, men har jo bare andre. Ja. Så plutselig en dag så har de sagt til dem, gutta, politikken fungerte ikke, nå må vi inn. Ja. Og da har de 200 000 mennesker som kanskje individuelt er veldig flink, veldig dårlig, jeg vet ikke. Men de er ikke samkjørt. Skjønner. Og da blir det veldig, veldig, veldig vanskelig. Kortere, for du er nødt til å samkjøre. Innenfor militære operasjoner så finnes det ikke noe sånn snarvei eller noe sånt der. Det nytter ikke å si på PowerPoint på en skjerm at sånn skal det være. Du er nødt til å gå ut i bussen, du er nødt til å kjøre sammen. Og en militærenhet kan ikke fungere uten den andre. Og det gjør jo at hvis han Oleg ikke er klokka 4 i den skoglinja med de våpnene tilgjengelig for det når han, Ivan, kommer fra den andre siden, så fungerer ikke det. Og de klarer ikke å samarbeide. Og så i tillegg har jeg litt inntrykk av at den russiske hæren har gått inn som en russisk hær, og den skal inn og slås mot en annen hær. Men det ser ikke ut til å materialisere seg. Ukrainerne har forstått at de kan ikke sette opp 100 stridsvogner på linje og begynne å slåss. De foretrekker å være elastisk og da slå der de kan. Mm. Så det er selvfølgelig på lang sikt kommer russerne til å vinne. Mm.
det kommer til å koste, men de kommer til å vinne på lang sikt. Den maskinen enorm. Ja, for du sier med det på en måte å være forberedt og sånt, ikke? For du har jo sett type rapporter at de har på en måte Ukraina åpnet av russiske ambulanser, så har de bare kastet masse våpen og ammunisjon inn. Altså, det virker som det bare helt kaos. Mm, men krig kaos. Ja. Så, la oss ikke vurdere enkeltsituasjoner. Sånn det. Mm. Ja. Det har jo flere grunner. Hvis du ser på et sånt eksempel, først og fremst så kan det jo være propaganda. What do we know? Mm. For den andre siden, i nøden spiser selv fanden fluer. Ja. Hvis jeg var russisk kroppsjef, så skal jeg overleve. Jeg må finne løsninger. Så, ja, ja. Krig kaos. Spesielt når du, ledelsen ikke til stede. Og det her ser ut til å være veldig vanskelig for dem. Mm. Men som sagt, jeg jo ikke... Hva, har du noen inntrykk? Du har jobbet med mange forskjellige nasjonaliteter, mm. og som kommer fra forskjellige herrer. Mm. Hvor godt trent tenker du at den russiske bjørnen trent? Hvor gode er de på struktur og å bygge identitet, gruppeidentitet? Hvor stor er stoltheten til gutta der? Jeg tror nok at stoltheten stor. Individuelle russiske stoltheten stor. Men ikke glem at du alltid nødt til å ha et moralsk grunnlag. Da går vi tilbake til denne hjørnet for individuelle, hvor vi snakker om tilhørighet og status. Ja. Så det her å angripe det russiske eller det ukrainske broderfolket er kanskje vanskelig for å få. Og spesielt de her soldaterne som kommer, tydeligvis er ikke nødvendigvis det beste de har. Hvis ikke har de virkelig et problem. Mm. Mye av det vi ser er jo helt tydelig at de ikke er trent til å operere inn i vanskelige forhold. Så det, hvem vet? Så jeg tror nok at de sliter litt med å ha den moralske sikkerheten som gjør dem overlegen og overbevist om at de gjør det rette. Ja, ja det blir ikke som noe krig med Taliban som skal gå helt til 40-70 jomfruer etterpå. Ja, ja. For de har en moralsk... Ja, ja det er en helt annen. Vi kan komme tilbake til Taliban. Mm. Hvis du gir meg 3 minutter, så skal jeg gjøre Taliban av det. Ja. Ja. Oh, ja. 3 minutter? Ja. Tar du nå med en gang? Ja, kjør. Så skal vi se. Da er vi på Hamar da. La oss si at det her er jo en tanke, hva det heter for noe på norsk? Tankeeksperiment. Et tankeeksperiment, ok? Ja. Du har en ung datter, som er yngste datter, jeg vet ikke hva. 8 år gammel, ja. Så kan vi tenke at ikke glem nå før du hopper deg i trynet på meg. Det her er et tankeeksperiment. Ja, ja. Kan vi tenke at, ja, så kommer jeg og sier til du, August, datteren din er ikke så verst. Du vet, jeg har en liten sånn, jeg foretenker egentlig små jenter. Hvordan kan vi ordne det her? Det blir ikke noen diskusjon imellom meg og deg. Nei, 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 nei. Du er Taliban i forhold til Vesten. Ja. Skjønner du det? At vi, de har sånne grunnprinsipper at det er helt umulig. For å forstå det. Kjenner du det ja. Sinne som... Så han Taliban hadde ikke fått det sinne der, tror du? Hæ? En Taliban hadde ikke fått sinne der? Nei, det jeg prøver å si, jeg prøver å gjøre det til å få den Taliban-følelsen. Nå er jeg med, ja. Du... Ja, ja. Det er ikke aktuelt, ikke 10 ville hester, ikke sant? Vi har ikke hatt noen diskusjon. Nei, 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 det er jo ikke noe rundt det. Nei, så Taliban er helt overbevist, som jeg og du er overbevist om at vi kan ikke misbruke småjenter, ja. Så er Taliban overbevist om at vi kan ikke ha et moderne samfunn. Ja. Man kan jo like det eller ikke like det, men de er overbevist. Så det er ikke noe diskusjon rundt det i det helt tatt? Det er ikke diskusjon. Og det ser vi jo, de er jo klare av og til å jatte med oss, men det er jo akkurat det samme. Hvis jeg begynner sånn der, så kommer du til å jatte med meg til dyrlegen kommer, og det er jo det de driver med. Mm. Så det, Taliban, vi må ikke være flundret, vi må bare akseptere at det samfunnet eksisterer. Og vi kan ikke med inkludering og godhet og kjeks og sjokolade forandre det. De er låst. Ja. Men mentaliteten til han Putin da? Altså, hvordan type er det? Hvordan kan vi forholde oss til sånn som han? Jeg tror han lever vel. Det kommer jo an på hvordan du ser det. Jeg har jo sett en veldig interessant
utvikling de to siste ukene eller noe sånt, du vet. Jeg kaller meg selv en veldig moderat høyremann. Hadde vært ofte i Norge, så har jeg kanskje vært i sentrum eller noe. Jeg ikke så spesielt politisk aktiv. Litt, men ikke så veldig. Og vi ser jo at mange av mine venner er jo, spesielt i Frankrike eller rundt omkring i verden, er jo litt mer på høyre siden, på grunn av mitt yrke, på grunn av mitt nettverk. Og, og da har vi en klar skilde i dag, hvor enten beundrer dem Putin, eller som beundrer dem ikke. Høyre siden er delt i to. Åja. Oh, ja. Og jeg tilhører jo dem som ikke beundrer dem. Så det får jo folk høre på det som det blir da. Jeg tror at han er veldig isolert, og han har vel et ønske om at Sovjetunionen skal gjenoppstå, som jeg kan forstå. Som god gammel Stalin-tida liksom? Ja, kanskje. Du vet, du ser jo ofte den her, det argumentet jeg hører ofte er jo at, ja, men vi har jo latt, NATO har jo rykket nærmere, ja. Jeg var jo mye på Østeuropa på slutten av 80-tallet og begynnelsen av 90-tallet på jobb, og vi drev jo da og prøvde å finne ut hvordan Warszawa-pakten fungerte. Jeg er jo såpass gammel at jeg lærte jo, og det var jo det som jeg ble opplært i begynnelsen. Og da Sovjetunionen kollapsa i 1991, tror jeg, så er det mange som har inntrykk av at ja, vi vant den kalde krigen. Nei, vi vant ikke den kalde krigen. Den Sovjetunionen, den kollapsa seg selv. Og en stor del av Østeuropa, og da er Ukraina inkludert, og alle de landene, de kom ut av et forferdelig styre, undertrykkende styre. Og du vet, for snart 30, ja, over 30 år siden, så kjørte jo folk i Polen og i Ungarn, og det som er i dag Ukraina, de kjørte jo, for å si det enkelt, med Lada og Wartburg og noen forferdelige dritbiler, og de hadde ingenting. Vi var på besøk hos familier, eller da vi var infiltrert der. De hadde ikke engang telefon. Og de kom jo ut av det her systemet, og det er jo klart at i dag så kjører de Opel, og de kjører Renault. Og bilene er bygd i hjemlandet deres. Og de har en helt ny økonomi. Selvfølgelig er det problemer i Europa, og vi kan klage på EU hele tiden. Men det er så fantastisk mye bedre enn før. Ja. Helt utrolig. Ja. Og da sier jeg at ja, det er NATO som rykker nærmere Russland. Nei, det er ikke NATO som rykker nærmere Russland. Det er frie folk i demokratiske land som tar valg for det samfunnet de vil ha. Ja. Og at vi er da liksom Russland og sånne der frikort til å ha en sånn der beskyttelsesone. Jeg skjønner ikke hvorfor. Har vi det mot Sverige? Nei. Så Russland har autoritet innenfor Russland, i min mening. Ja. Mm. Og Sverige har i Sverige, og Norge har i Norge. Akkurat. Hva Norge bygger opp på militæret kan Sverige egentlig bare dritte i. Akkurat. Ja. Og så derfor synes jeg at invasjonen av Ukraina er helt på jordet, og at jeg tror han er isolert, og han søker kanskje å oppnå en dominans han ikke har, i min mening. Men, nok en gang, nå er ikke jeg noen som politisk analyst. Nei, men Putin, vi så jo på en måte Stalin da, som er litt lengre ned på lista. Der slet han jo med, altså sånn militærmessig da, under 2. verdenskrig, så gikk det fryktelig mye russere. Og det var jo at mye av hans generaler og hans offiserer var så redde, for han Stalin var så dominerende og ufin, så folk med kunnskap som kunne egentlig lede krigen, de tørte ikke å si meningen sin, for de var redde å bli skudd i nakken i neste øyeblikk. Ja. Er det litt sånn, tror du, nå, at det sitter folk i militære enheter rundt der som har meninger, men de tør ikke å konfrontere Putin? Ja, jeg tror det er to ting til det. For først er så uansett, det forandrer ingenting, for det er for sent. De kan ikke forandre, selv om de sier sin mening nå, så er det for sent. Ja, nå, ja. Det er ikke nå vi skal begynne å trene og samkjøre og organisere. Men du vet,
kommunismen hade ju alltid en mye bra folk som russere, ikke får meg til å misforstå, nei, nei. Men menneskeliv har vist seg å ha mindre verdi. Absolutt. Ja. Det religion eller samfunnet som gjør at vi annerledes I Vesteuropa, det vet jeg ikke. Men Sovjetunionen og nu Russland har jo aldri nølt med å offre uskyldige, eller menneskeliv, kort og godt. Ja. Så jeg tror ikke det har forandret seg. Det ligger der ennå. Ja. De driter I det. Ja. Jeg har en god venn som driver I et land I Midtøsten. Vi har en samarbeid med et russisk selskap. Og han som sikkerhetssjef lokalt for meg. Han har ikke gått rykt I en sånn. The problem with Russians is they can only work with Russians. Ja. Ja. Så det vanskelig. Det vanskelig. Det vanskelig å jobbe med dem. Fordi at de har sine egne meninger. Sine egne, og det mener jo fakta med mange land. Men ja, spesielt der. Mm. Så jeg tror nok at det kan fortsatt være tilfelle. Men nok en gang jeg ikke russet, det vet jeg. Har du noen magefølelse på at vi på tur inn I en tredje verdenskrig? Nei. Nei, jeg vet ikke. Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror nok det at dessverre så tror jeg ikke vi overhovedet ikke har balla til å stå opp imot. Og hvis han klarer å overleve det økonomiske presset, så har han bare å trykke på til han har tatt Ukraina. Det jo enkel. Men det som liksom litt sånn, vi sender jo over håndvåpen, og de har jo delt ut til alt som sivile, og de har kjørt på veldig nå I Ukraina. Mm. Og folk tenker liksom, ja, kjempebra at vi gjør det, og det bra det å støtte. Men så tenker jeg liksom at det de oppnår, jo at du får masse grillagrupper. Det blir grillakrigføring. Så kommer det da på en måte russiske tankser, eller hva noe enn inn, si at de erobrer store områder men vi har fortsatt en masse våpen og ammunisjon ute blant folket som bor I Ukraina før du et ord av det så det et kålhus som står ut av et vindu I en blokk og skyter mot en eller annen tanks og så svarer tanksen og så går det sivile liv ja, men det, sånn det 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 vi kommer til å oppleve så det kommer ja, til å bli sånn ja, for krigen går I den retningen at det blir liksom ikke militær mot militær det blir jo militær mot semi-sivil-militær ja. Som ratt kan stå bak hjørnet på barnehaga ja. Og skyte mot noen soldater sånn igjen da får mortar akkurat dette blir stygt det kommer til å være lenge og det blir veldig, veldig stygt det stygt allerede det forferdelig ja, for dette går utover det sivil-livet ja det, men det går utover alle sammen ja. Ja, så det ikke noe det finnes ikke noen god løsning bortsett fra at han tar til vettet og snur men det kommer han ikke til å gjøre nei så det ja, det liksom tenkt dere på altså Jeg tenker, vi kan jo på en måte, tror jeg aller fleste enige om at Putin ei bølle. Altså, det en roughneck. Og de politikere, altså, nå, så klart Stolten her, var sikkert en omfattende militær utdannelse, så han var veldig, veldig godt plassert da, i at han satt han I NATO. Men jeg ser på en sånn type... ja, altså, hva skjedde der egentlig? Var det det? Altså... Ja. Ja, nei, men altså, det jo noe vi, altså, nå skal vi sette den riktig nok inn som banksjef etter han har på måte, altså, vi har ikke hatt krig I Europa på litt av stund men nå skjedde det på hans vakt da, men, nå men var poenget, jeg I godt humør ja. Men poenget jo at jeg har en følelse at sånne typer den type mann som Putin da, respekterer ikke sånne Stoltenberger på noen som helst måte det helt riktig, jeg har hørt den diskusjonen med en del franske venner her inne Min forhåndværende sjef som var general som I Fremlegion, som var sjef I Fremlegion på slutten av 90-tallet, han ganske på høyre siden. Han begynner å bli gammel da, men han kjefter jo på oss alle fortsatt. Og jeg hadde en liten diskusjon med han da, liksom, og han sier liksom, typisk Putin sjef, og han står for noe, og han går frem og... Så sier han, men, jo fransk mann. Putin, han pisser jo deg opp I ræva. Ja. Han hater jo deg. Han driter I deg. Hvis han kunne ta knekken på det, så hadde han gjort med en gang. Han hadde null respekt for det. Hvorfor beundret du han? Og det samme problemet. Hvis vi går tilbake til 2. verdenskrig. Mm. Du vet, vi visste jo ikke om jødeforfølgelser og alle forferdeligheter med nazismen.
Men vi hadde jo akkurat de samme fjomsene som beundret Hitler I 1939. Ja. På de samme grunnene. Ja, så, ja. Jeg så vet du, at det en som mye på YouTube, en Joko, en sånn Navy dude. Han har vært offiser der. Ja, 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 ja. Han så slitsom for meg. Ja. Ja, han veldig American da. Men han la ut en tale på sosiale medier. Liksom, hvis han var president, hvilken beskjed han gitt til Putin. Og den, når det kommer fra sånn gubbe, så var det rimelig sånn klart. Liksom, altså, han ga han en rett mulighet. Altså, hvis vi gir det nå, skal vi bli enige om dette der. Men det var liksom, samtidig, hele flåten vår er på tur. Altså, det var liksom, her ultimatumet. Ja. Altså, dette kommer til å skje nå. Om 5 dager så vi der. Sånn. Dette kommer til å smelle. Her har du mulighet, kom og sette deg ved bordet nå, og så finner vi en løsning. Hvis ikke, så blir det krig ja. Opp til deg. Men vi har jo på en måte bare vært sånn vage, og så skal vi dit, og skal datt. Så det virker som, jeg fikk sånn følelsen av Putin, en ting at du har gått til skjeis med samarbeidet og greiene der, men at han liksom sender inn litt, noen sånne spisser her og der, og så ser han hva som skjer, og så ser han at Stoltenberg-gjengen, de sitter og prater tåke, Og skal være politisk korrekte, og skal passe på å bruke de riktige ordene, skal ikke være for strenge, skal ikke være for snille, sitter bare og våstaker. Så sitter han på siden og ser på det her, så bare, ta se på oss her jentungen da, de gjør ikke en dritt. Nå dytter jeg den, kjører inn en kolonne til her, så ser jeg sånn, nei, det kommer ikke noe akkurat. Flyr her. Ok, her bare, nå bare kverner vi oss gjennom vi. For har de ikke gått inn nå, så går de faen ikke inn da vel. Så at akkurat som det at den der innovasjonen, at den tog litt tid, at han bare smakte litt på bytte, for å se hvilke reaksjoner, og så ser du han der Biden-fyren, han kjørte vel skipa sine ut fra Svartehavet. Han gikk motsatt retning i stedet for å gå inn, og det gir jo et veldig kraftig signal at, vær så god, Putin. Det kan gjøre det, vet du. Det er klart du ikke... Vi er kanskje litt handikappet da, av det godhetsbildet vi vil legge frem. Ja, for tror du han forstår godhet? Nei, det kan jeg bringe til, men det gjelder faktisk mange steder I verden, ja. I Midtøsten, I Afrika, i mange kulturer. Her har gått veldig fort. Plutselig har verden blitt en liten landsby. Og ja. Du vet, alle tenker ikke sånn som oss I Nord-Europa eller I Vest-Europa. Det finnes veldig mange kulturer I verden hvor vi ikke på samme nivå. Samme som Taliban, det to forskjellige verdener. Det to forskjellige verdener. Det I mange land når jeg møter mennesker som jeg da enten skal jobbe med eller samarbeide med, de har ikke et konsept av like mann. Enten jeg over dem, eller så jeg under dem. Det ikke noe... Det ikke mulig. Det her at vi like mann, det noe som blir veldig, veldig... Det var brødre eller søster eller noe sånt. Det. Ja. Så... I det här situationen så har vi alltid en situation att det är liksom win-win för alla. Det är ett koncept som inte existerar. Nu kan vi ju säga att det är uheldigt och att det är synd och att det är trist och vad vi vill. Men realiteten att sån är det. Ja. Så Putin blir enten dominerad eller så dominerar han. That's it. Det är inte något mellan. Nej. Ja, den følelsen jeg sitter på. Nok en gang, jeg ikke spesialist på Putin. Nei, det den følelsen. Jeg så jo han der, Donald Duke. Jeg har jo sagt at hadde han søttet på det hvite huset nå, så tror jeg ikke denne invasjonen hadde skjedd. For jeg tror Putin ser på Donald Duke som equal crazy. Så han tenkte på at pusher jeg på han Donald Duck, så vet jeg ikke hva jeg kommer. Altså, det meget mulig, ja. Der kan jeg, neste øyeblikk, så flipper han over bare og bare måker på. For han kan handle I affeksjon, ikke sant? Men også kommer det så andre politikere som ikke tramper. Meget mulig, ja. Meget. Jeg ikke så stor ekspert på stor politikk, men jeg hører den argumentasjonen. Det blir jo det samme som vi skal gå på torg her, og så skal vi ta en eller annen spot. Vi handler, selger ferdiglys inn mot jul, så vil vi ha en plass. Så står det en som veldig opptatt av å være likemenn og skal være, bruke riktige ord, så vi ikke senere med å dytte han unna den plassen. Akkurat. Men står det en eller annen gammel kriger der, så dytter hun, så vet du fader ikke om hun skyter etter at man hagler eller ikke. Helt riktig. Akkurat. Så la vi heller være, ikke sant? Ja. Og jeg tror nok det en ganske bra analyse. Men jeg tror at han har undervurdert fullstendig, og det derfor jeg tror han isolert. Han har nok undervurdert sine militære kapasiteter. I alle fall så går det ikke som han hadde planlagt. Ja. Og da, jeg tror litt av de grunnene som jeg har forklart, det mest sannsynlige. Ja.
Ja, for det, jeg kjenner en som bor oppe I Sibir. Mm. Må jeg hilse til deg. Kjekk kar, driver med mjølke og greier. Han der, kar du må møte. Han hører på en del på der, så vi får hilse så mye til. Ja, ja. Ja. Så han fikk jo frøs I bankkortet sitt nå, så han kjenner jo litt rann på det der. Og det jo ikke sånne fete kår oppe I Uranfjellet der, eller? Nei. Så, men hvis jeg forstod han rett, så hadde Putin ganske bra oppslutning, eller like greier, ute på bygda, og inne I byene, ikke så mye. Litt sånn som Donald Trump sa han, ute på sumpmarkene, så var det dem som likte den der. Så det en splittelse I Russland på forhold til hvem som synes det ok å leve under den. Ja, men så har du da I tillegg, så har du at, da kan jeg dra parallell med Iran. Mange lurer på hvor mye befolkningen støtter regimet, hvor stor del av befolkningen støtter regimet I Iran. Det gir regimet faen I. Det helt utlesant hvor mange som støtter han Putin. Så lenge han sjef, så gjør han som han vil. Ja, og så driter han I menneskelivet også. Ja, men det en vestlig... Ja, men tror du ikke det kan skape en splittelse som gjør at det blir vanskeligere? Altså, tror du han kan få myteri I sine forsvarslinjer? Jeg vet ikke. Jeg kjenner det ikke godt nok. Jeg kan ikke... Jeg vil håpe det, men... Ja, for det har vært den mest fredelige løsningen, at hans generaler og dem som står rundt dem bare sier at nå det bra. Ja, det beste hadde jo vært det at noen sier at nå nok, og så bytter vi leder, og så gjør vi det her ned. Ja. Men, for dette går jo utover de russiske folk, og alle de russiske sivile folka da. Stakkars, ja. Ja, det vel noen steike. Altså, 99% av russere jo helt vanlige mennesker. Ja, og de skal jo eksportere varer, importere varer. Klart, og altså, dette går jo utover mat på bordet doms. Ja, ja. Du vet, jeg... Jeg jo urmaker på mine lange vinterkvelder her, russisk gammel klokke. Oi. Og det jo krise der hos mine leverandører av deler, for de får ikke sendt noe lenger til meg. Så jeg blir jo nødt til å... Russere har jo laget en del bra kikkerter blant annet. Ja, men det bra. Det en gammel, gammel russisk militærklokke. Kult. Ja. Man har jo laget noen gode gamle starhagler også, som bare funker og funker og funker. Ja, ja den her gikk I rett tid da, men det jo et annet problem. Det må jeg prøve å få gjøre bedre. Ja. Så det blir et problem. Men nok en gang så vi I ferd med å drive inn I at det her blir veldig menneskelige situasjoner som skal inn I vurderingsvekta. Han kommer ikke inn I vekta. Ja, for han har ikke den vekta menneskelig han. Ja, Putin har det bra han. Men vi har den. Så, ja, altså, ja. Det blir jo feil. Så det derfor vi ikke klarer å se Altså, fra vårt nivå, vi klarer ikke å se de realitetene som egentlig viktige. Ja, det blir som at vi skal ta en boksekamp nå, så får du på det handsker og jeg har ikke handsker. Jeg knokker jern. Ja. Det blir skakt. Oi. Ja. Ja. Nei, det blir utrolig spennende å se hvordan det utvikler seg. Ja. Men det ser jo ikke positivt ut. Det ser ut som det kommer til å bli... Altså jeg bare, hvis ikke vi I Vesten setter ned foten og sier «Nå det slutt», så blir det en sånn 10-årsgreie etter. Det blir nye Vietnamkrigen. Ja, vi så jo at det var mange som klagde på at vi leverte våpen da, til Ukraina. La oss ikke glemme at Russland, eller Sovjetunionen og Kina leverte millioner av tonn våpen til Nord-Vietnam I Vietnamkrigen ja, uten at det plaget noen. Ja, ja, det var jo helt sykt bare det. Ja, så ja, sånn det. Men konflikten hadde ikke eksistert hvis ikke Nei. Det hadde vært våpen. Det ble ja, så, og det samme. Det kanskje den første konflikten. Du vet, franskmenn hadde jo krig I Vietnam før. Ja, Indokina. Ja, Indokina. Og kanskje vi var kort inne på den I tidligere podcasten, men jeg tror det verdt å nevne at det var jo første gang vestlige makter sto over for den her kommunistiske ekspansjonen, hvor menneskeliv ikke viktig. Hvor de bare kunne pøse på om de taper 10.000, 20.000, 30.000, det var samme I Koreakrigen. Det ikke viktig. De brydde seg ikke. Nei, og det klarer ikke vi å stå imot. Nei, for vi kan ikke gjøre det. Nei, til og med fremleggeren kan ikke gjøre det. Nei. Så. Dere ikke så sosial, dere ville til å gjøre det. Nei, ja, men det, fremleggeren sendte 30.000 mann I mellom 1946 og 1954 til Indokina. Ja. 10.000 kom ikke tilbake. Nei. Så vi mistet en av tre, det mye. Ja. Og du vet, det... Det setter sine spor I kulturen, så vi vet på hvordan vi skal forholde oss til det til hver tid. Og det gjør en lærdom som gjør at vi skjønner at det
Det å kjempe mot de her ideologiene er veldig, veldig komplisert. Mm. Hva det vi står overfor nå? Ja. Nu har jo sosiale medier, internett generelt gjort at vi kan håpe at at motparten blir mer, hvis vi kan kalle det motparten, blir mer informert. Mm. Og at det setter en grense på hva som er akseptabelt. Men det, nok en gang, der, jeg har ikke noe glasskule. Det derfor de skrudde av internett til folket sitt og sånne ting, for at de skulle unngå å få de, ja. Få de bildene inn. Ja, for å, det er kontraproduktivt for dem. Ja. Og der er jo litt håp. Ja, det er litt håp. Skal vi gå på videre på lista di? Ja, skal vi se på tammo med gubbebildene. Ja, på med bildene. Hva har noen gode mannene spør om? Ja, det er veldig morsomt her. Charles bruker hele tiden vi om legionen. Er han fortsatt tilknyttet en legion, eller er det mer som et nyttig rettverk I sikkerhetsjobben? Ja, det var jo interessant. Jeg driver og skriver en bok, to bøker faktisk, om legionen, og jeg leste litt mer selv, jeg sier vi hele tiden. Ja. Og du kan spørre hvilken som helst for enhver legionær, vi sier alle vi. Da går vi tilbake til firkanten om utdanning og trening. Indoktrinering, jeg bruker nok en gang brutalt ord, men en positiv indoktrinering gjør ja, vi er med helt til dagen vi dør. Ja. Så det ikke noe tvil om at det vi. Og det også viktig for at, og det tror jeg en svakhet til det moderne europeiske samfunnet, at vi veldig individualistisk. Mhm. Som har mange gode sider. Det gir jo muligheter til mennesker, det gir muligheter til kvinner, det har eget liv, det gir mange muligheter. Men det ikke så praktisk for å vinne krig. Nei. For James Bond eksisterer ikke. Nei. Rambo eksisterer ikke. De fantasifigurerne dere lærer om I bilder og bøker og sånt, de her supersoldatene, de eksisterer ikke. En fyr alene ikke verdt noen ting. Det enheten. Om det to mann, ti mann, fem mann, femti mann. Og deres kapasitet til å samarbeide som et vi, som viktig. Mm. Der har du nøkkel til suksess I militærlivet. Mm. Det jeg å pumpe jern på, du kan pumpe jern hele dagen på gymmen. Du blir I god form, det alt. Du blir ikke flink til noen ting. Ta knakken på deg klokka 6 om morgenen. Ja. Ferdig. Ferdig. Så det var liksom litt om det. Eller så har vi også last før vi kommer over til noe annet. Ja, vi har liksom litt sånn spør om kan gå inn rask igjen her. Et spørsmål om logistikk. Logistikk til og fra oppdrag, behov for lastefly, cargo, det noe som rekrutteres fra den franske hæren, og hvordan eller I hvilken grad legionen tilknyttet integrert I det franske forsvaret? Ja, legionen 100% integrert. Så alt vi gjør av flymaskin, båt, tungere materiell kommer selvfølgelig fra den franske herren. Og vi en del av den franske herren og jobber alltid innenfor det her rammeverket. Selvfølgelig jobber vi ofte selv, men da I vår begrensede kapasitet. Mm. Og da nok en gang, det ikke en plass for noe sånn fantasi. Det, hvis vi trenger helikopter, så går vi og henter dem. Mm. Men vi har ganske gode metoder. Jeg husker det mange, mange år siden vi skulle fly inn til et sted for en jobb med helikopter. Og vi skulle inn med marinen. Og marinen har jo helikopter I det franske. Marinen har bra. Det et helikopter som heter Super Fralon, som en svær maskin, sånn bakdør og alt. Og han obersten vår, han gjorde et triks. Jeg var ikke til stede, det bare en historie jeg forklart, men liksom, men om motivasjon så det interessant å vite at så han obersten som da satt inne på det her operasjonsrommet, liksom han bare valgte ut en eskadron av marine flygler, så sa han vi vet fra tidligere erfaring at denne eskadronen den beste, og vi forlanger at de flyr for oss. Og trikset med det var jo det at den beskjeden fikk han til I skadron, som der lærte at du gutta, legionen, de synes vi de beste. Da blir vi nødt til å gjøre en kjempejobb. Ja. Så det ble det ekstra motivasjon for å forlerte oss på den rette fjelltoppen I et skitthålland. For hvis de leverer det på feil fjelltopp, så det uhyre kontraproduktivt å gå 20 kilometer ekstra. Ja.
Så det metoder du bruker da for å motivere det franske mennesker. Ja. Og vi jobber ganske bra med de andre enhetene, fordi at det et annet, en annen metode, eller en annen ting, liksom, en av mine gamle sa, du må aldri være sånn hovmodig, eller sånn. Det ikke du som har skapt legions myte. Det ikke du som har skapt legions rykte. Så rykte der allerede. Du har ikke behov for å skape det. Vær hyggelig med folk. Vær grei. Men så får du det du har behov for, ja. I stedet for å gå og paradere som du skal være sånn supermann. Og det synes jeg var en god lesson for life. Ja, veldig. Hvor godt likt er legionære av franske soldater? Er det respektert? Veldig positivt. Ja. Jeg har aldri møtt noen som var negativ. Aldri. Er det liksom sånn at dere er litt kule gutter når du kommer inn, at de liker dere, eller at de synes det er... Ja, det er ofte sånn. Og selvfølgelig finnes det franske styrker som er bra styrker, som marineinfanteriet, for eksempel. Men ja, når vi har drukket litt og banket hverandre opp, så kommer vi til et sånt stort sånn der, ja, nivå hvor vi kan samarbeide. Så det går bare bra. Sånn, hvis du er ute og kjører bil og blir stoppet av kontroll og ser at du har legger ned politier og sånn, hvordan blir du respektert av franske folket og politi? Ja, veldig bra. Jeg husker en kveld jeg kom fra en pub i Marseille i min nykjøpte Volvo 84. Det er mange, mange år siden. En sånn sports-Volvo. Jeg ikke husker det. Men. Og jeg var jo i Frankrike litt annerledes. Jeg kan jo innrømme det nå 20 år. Jeg var jo drita full. Men. Ja. Og jeg hadde med en kar, en annen nordmann som var med meg, som er litt fra oppe i Dalene her. Kjempekar, som er i Norge i dag. Vi var to nordmenn. Altså. Og da vi kommer tilbake til Obanda, som er den byen hvor forregningen ligger, så står det sånn, kjører du av motorveien, så er det sånn avkjøring der. Og der står selvfølgelig politiet. Og i Frankrike, da har du jo gendarmerie og politi. Mm. Politi eller sivilt da, som norsk politi og gendarmerie tilhører jo hæren, men så de er jo alltid greie med oss, men politi kan være litt mer, men det her var politi, og de stoppet liksom, og vi var jo helt sånn, og det er liksom så synes jeg liksom, ja, han skjønte jo det med en gang, vi var for følge på selv at jeg egentlig påstående og sånn, så sa gutta, nå følger du etter meg i 30 kilometer i timen, og så kjørte han foran oss de 800 meterne til vår forlengning, og sånn, du går og legger deg. Så sånn, det er utenkelig i andre steder, ja. Så det er så godt likte vi. Så bra. Før du går videre, så han pratet på det på en måte med samarbeid med herrer og forflytting og sånne ting, men bare litt tilbake igjen på Ukraina der. Ja. Når russere flytter inn så store mengder med stridsvogner, lastebiler, og så logistikken der, det må være ganske enorm, med drivstoff, reparasjoner underveis, altså mat, toaletter, altså er det en nøye gjennomtenkt operasjon i det de flytter så store masser av soldater? Ja, det er jo det som er det virkelige yrket. I militæret. Det er jo en ting å drive med taktikk, men de virkelig driver med det her, de driver med logistikk. Ja. Og det er sikkert en veldig kompleks operasjon, som de helt sikkert har planlagt. Ja. Det er ikke noe tvil om det. Problemet er da, vi kommer tilbake til samkjøring, hvordan gjennomsetter du teori og praksis? Og hvis vi forstår de meldingene vi kan se på TV og Twitter og overalt hvor vi får de her informasjonene, så fungerer jo ikke det der veldig bra. Nei. Ok. Men derfor skal du banke, hvis vi sender nå liksom 40-50 mil nedover, så sender vi nedover 100 stridsvogner. De skal jo ha diesel og mat. Ja, så hvis de ikke får det, så er det fullstopp. Og det er jo det vi ser ofte i dag. Ja. I alle fall de informasjonene jeg får, det er jo mye materiell som er etterlatt. Ja. Når det går tom for bensin, så venter de ikke der på død, de stikker av. Nei. Så hvor mye er ukrainsk propaganda, hva er riktig, det er jo veldig vanskelig, men det er jo klart at det er det vi kaller for the logistics train. Det toget da som skal, som, det er tog, virtuelt tog. Det er ikke tog på skinna, men det, ja. Det, for folk skal forstå det. Også, jeg vet ikke hvor mange liter en sånn tank som man banker i timen, men det går mye suppe. Det går mye suppe. Det går kubikk suppe liksom i døgnet der. Altså, ja.
Min lette stridsvogn brukte 600 liter på 24 timer. Ja, ikke sant. Ja. Og det var en lettvogn. Ja. Så den, jeg kan tenke med den tyske her, den russiske her tre ganger mer. Ja, så da snakker du 1200-1800 liter diesel I døgnet. La oss si 2000 liter I døgnet. Jeg tror det et, jeg vet ikke. Ja, men ja. Ja, ja, så det klart, det jo veldig vanskelig å få fremhørt, og de sliter jo med det. Men da har de jo massen. Ja. Og det jo derfor jeg ikke, jeg redd for at de kommer til å vinne til slutt. Fordi at de kan jo kjøre på. Ja. Og hvis de ikke redd for å miste folk, så kan jo de bare... Fortsette. Ting har jo stoppet litt opp nå. Og det jo ikke tvil om at alle I den russiske hærstyrelsen jobber dag og natt for å få det her til å fungere. Og det jo akkurat det de sliter med nå. Mm. Ja, for vi ser jo stridsvognen med knøtefast fat på ræva på dem. Ja, ja, ja. Stoff liksom, så det ja, ja, ja. På den nivå der. Ja, ja, du har 400 liter bakpå, ja. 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 Men det har de gjort lenge I Russland. De har tro på det. Ja. Jeg har mer tro på fleksibilitet, men det så. Ja. Jeg tror også det en faktor vi kan, hvis jeg ikke har nevnt allerede, at den ukrainske hæren ikke står imot russerne som de forventet. Nei. De setter ikke opp en... Det ikke Spetsnaz-styrken som kommer inn. Nei, nei. Og de får ikke noe å slå på. De går rundt med hammeren, men det ikke så mye å slå på. Og jeg ser jo det at nå det mye prat om at sivilbefolkningen blir utsatt for overgrep. Og det ikke noe tvil om det. Men jeg tror nok også at russerne har fått ordre om å ikke overdrive. For det kunne ha vært mye, mye verre. Ja, for dette kan fort skje med moralen I krig. Når, altså moralen til folk kan synke ned på bondnivå fort. Nå sliter jo den ukrainske sivilbefolkningen nå forferdelig. Det ikke noe tvil om det. Men det heller ikke noe tvil om at Russland I stand til teknisk å gjøre mye verre enn det de driver I dag. Mm. Og vi ser jo at det enorme flyvåpnet deres, for eksempel, lite aktivt. Mm. Så... Jeg lurer litt på om de fortsatt ikke I en liten idé om at de I en frigjøringskrig. Og at det ikke stemmer med kartet ikke stemmer med terrenget. Mm. For de kunne ha vært mye verre enn de Mm. Hvis de virkelig satte til, så kunne de jo jevne arkiv med jorda. Mm. Så de har nok sine begrensninger med det også. Mm. Spennende. Neste. Neste. På med bilene. På med brillene. Hold brillene. Det var en jævlig artig film. ja, fort og gærlig har vi et par her. Så det ikke slik at den franske stat blir konfrontert med høyrisikooppdrag, så setter de legionen I første linje for å spare sine egne borgere. Og det var sikkert riktig før I tida. I dag så det ikke sånn. I dag så den franske hæren satt opp med et operasjonssystem, og det er noen som I beredskap. Denne uka kan det være oss, neste uka det marineinfanteriet, etter neste uka der det alpejegerne som, så det dem som I beredskap som blir sendt. Ja. Og den franske hæren, spesielt de franske elitestyrkene, den franske hæren kan bli ganske opphisset hvis de ikke får være med. Okay. Så mye politikk involvert. Akkurat nå den franske sjefen for det franske forsvaret, femstjerners generalen, han kommer fra Fremmedlegion. Så det gode tider for oss. Om 2 år så det kanskje en fra min linje infanteri, og da blir det mindre på oss, men sånn det. Jeg hørte noen prat på, var det under Kosovo og sånne ting, altså når amerikanere kom inn, så hadde jo legionære vært inne lenge. Ja. De var inne lenge før media begynte å... Ja, men det alltid sånn, det var også sånn I golfkrigen, vi var inne lenge før de andre begynte å løpe. Ja. Ja, men det jo risiko, men det jo ikke noe sånn at Frankrike sendte oss for at vi utlendinger, det jo for at vi var tilgjengelige, at vi vante å jobbe under sånne situasjoner. Det jo det som vår oppgave. Vi har jo nok en gang drevet med det her I 200 år. Mm. Det har jo ikke gått, nesten ikke gått et år uten at legionen I en konflikt et eller annet sted. Mm. Så når folk plutselig slår på lyset og sier «Ah, det krig!» Ja, det krig hele tiden. Ja, motsettelsen. ja. Så det ikke, jeg tror ikke at det bare kanskje I tidligere tid, men ikke nå. Ja, for der det sikkert mye sånn myter og røve historier med folk som sendt ut fra som assassins I områder og at det har vært legionære som blitt sendt ut og så får de seg at du har ikke lov til å si at du kommer herifra, men du skal utgjøre denne jobben. Ja, det vel heller sjelden.
region driver ikke så mye med sånn black ops. Litt, men ikke så mye. Vi mer generelt. Ja. Vi overlater det til amerikanere som ser på filmer og tror på julenissen. Det, ja. Jeg sier lett ut, det bare tull. Det, ja. Ja. Jeg blir tull folk som. Ja. Ja. Mesteparten av operasjonene som ble clandestine, eller det vi ser på norsk, vi ser på norsk under ulovlig, eller under, ja, ja. Hva ordet på norsk? Ja, black ops, eller ja. Ja, ja. Foregår alltid innenfor et lovverk. Mm. Det går ikke an å gjøre som de sier i filmer, eller som de skriver i bøker. Det bare tull. Mm. Jeg kommer tilbake til det jeg snakket om før. 90% av oppdragene vanskelige, kjedelige, og foregår innenfor rammeverket av det lovverket som eksisterer i det landet du er. Mm. Jeg har drevet det med mange år, og det sånn det foregår. Det ikke noe sånn her tull. Ja. Ja. Det lov for å lage en historie. Ja. Helten som får en vanskelig oppdrag og så vinner. Ja, bla bla. Jeg hadde masse spørsmål her. Så, det et litt langt spørsmål, men vi kan ta det. I min første podcast så snakket jeg om da, å hjelpe lokalbefolkningen når de er på oppdrag, inngir tillit og skaper commitment, og gir tilgang til dialog og informasjon som de kanskje heller ikke hadde ville fått. En slags mutual benefit som gjør oppdrag enklere og tryggere. Etter 9-11 så endret ting seg. Ideologi og hat, type IS og Al-Qaida, kan ikke på samme måten kjøpes med bistand til hjelp. Biler fulle av sprengstoff med barn og bombeletere er irrasjonale risikoelement. Har oppdragene i legionene den gjelder vel endret seg i karakter, eller for eneste blitt mer komplisert eller risikabel for å føre til behov for en ny kompetanse, etc.? Nei. Det er ikke tilfelle. Det er ingen ny situasjon. Nei. Det som er nytt siden 9-11, at dere har fått YouTube. Det går. Jeg tror den eldste rapporten jeg har om islamske ekstremister er fra 1928. Oh, ja. I Tunisia. Tenkte jeg skulle ramme han inn og henge han på veggen, men det har ikke blitt noe. Det er ikke noe nytt innenfor det Amerika. Mitt regiment tjenestegjorde i Syria på 20-tallet. Når vi går inn der, vi har jo en sånn der honnørrom, og når vi ser bildene fra de krigene der, det var, islamisterne var akkurat like brutale i de dager. Var det? Det ikke noe nytt. Nei. Det ikke noe nytt i det hele tatt. Sånn har det vært i flere hundre år. Og så det som nytt er at amerikanerne har vært involvert, en. Pressen har kommet til. Sosiale medier har eksistert, så vi begynner å se at vi ser volden som den kommer da inn på Bors, og så har de fått en øket kapasitet at de kan fly passasjerfly inn i bygningen. Mm. Det er det som nytt. Mm. Men krigen har ikke forandret seg. Så da tilbake til han spør om hvordan driver dere det? Så, når jeg snakker om at Fremmedlegionen driver ikke med politikk. Vi skal kontrollere en zone. Vi er ikke sånn der create the democracy and hearts and minds. Det er et politisk oppdrag av en sivil administrasjon som eventuelt. Det er ikke vårt oppdrag. Vi er militære. Ja. Vi skal kontrollere zonen. Så for å kontrollere zonen, så kan vi gi en masse ting til befolkningen. Det er helt riktig, og vi gjør det. Men vi har også riset bak hjørnet som ligger der. Så det vi også gjør, vi kjører en aktiv kamp imot dem som ikke vil ha den støtten, eller dem som har valgt den andre siden. Og vi har ikke noe tro på at vi skal drive og omvende folk med vår heart of mind. Nei, vi prøver å gjøre folk bedre for den vanlige befolkningen, for å få den med oss så mye vi kan. Men samtidig så kjører vi brutalt imot de andre. Mm. For oss er det ikke en løsning å bli eksplodert av EIDs eller det er alt for defensivt. Du må opp i lia, du må ut og hente dem i hølet om natta. Det er brutalt. Det er veldig vanskelig.
Men det liksom att till. Du kan inte tro att du, ja, vi har lärt i Afghanistan det I 20 år då. Det ikke sånn at dere står på en kontrollpost og så venter der oppe og drar dem ut av hølet? Nei. Ja, det brutalt bare, for du står ikke og venter med speil, og her kan vi arrestere henne liksom. Det går ut der det skjer. Da har du bygd ditt konsept opp, hva du har sett på amerikanske filmer. Mm. Det ikke sånn den virkelige verden. Nei. Du må opp I nattemørket med informasjon, og du må ta livet av jævel. Mm. Så det sånn det Voilà. Da tror jeg vi har gått gjennom alle spørsmålene. Har gått gjennom alle? Ja, kanskje vi har etter. Det ser så langt ut at det sånn. Ja, jeg må på med gamle brillene igjen. Hold brillene. Nei. Siste her. Legionens tilpasninger til en ny kompetanse og en ny teknologi. Droner, satellittposisjons... Nering, målstyring av raketter, rakettsystem, våpensystem, styrt med joystick, etc. Noen tanker hvordan legionen med spesialiserte analoge soldater tilsparte den nye landskapen, nye metoder og ny teknologi. Hvorfor vi analoge? Vi har folk fra 140 nasjonaliteter. Jeg har ingeniører fra Russland, fra Kina, fra overalt. Nå sikkert den franske fremlegionen fullstendig avhengig av hvordan det franske forsvaret utvikler seg. Men til å bruke denne nye teknologien, det skulle ikke begynne på noe problem. Nå ikke jeg helt oppdatert, for jeg jo, men det skulle ikke begynne på noe problem. Men det kan jo, det jo en segway til å prate litt om. Jo, en stor del av min oppdrag I dag jo hvordan beskytte oss mot droneangrep. Ja. Det jo en del av mitt yrke I dag, som et kommende problem, og der står vi over for virkelig vanskelige tider. Droneteknologien utvikler seg langt raskere enn det beskyttelsesteknologien utvikler seg. Mm. Og vi kommer til å stå over for store problemer. Vi ser jo allerede I Ukraina at de bruker droner. Riktig nok litt primitive. Det finnes langt bedre. Og det enorme kostnader for å beskytte seg mot droner, faktisk. Du må jo ha en enorme kostnader I folk, utstyr, trening. Så den du skal beskytte mot droneangrep må jo være ekstremt følsomt. Ja. Amerikanerne klarer å beskytte den amerikanske ambassaden I Bagdad. Jeg innom der ofte, og det blir det... De blir ofte angrepet av droner eller raketter. De klarer det. Men fordi det en liten ambassade innenfor en grinsone. Ja. Men et oljefelt som sånn. 10 kilometer langt og 15 kilometer bredt, det helt andre metoder. Så det finnes ikke noe forsvar imot det I dag. Nei. Og det et problem som kommer til å utvikle seg. Og da kommer vi over på terrorisme. I dag det mye snakk om de her javelin-missilene. Som da vi gir, eller amerikanerne, engelskmenn, franskmenn, de har jo stokk, så de gir jo det her til ukrainerne. Men neste generasjon av droner mye, mye verre. Ja. Og den kan brukes mot hver som helst. Ja. Og det finnes ikke noe forsvar imot det I dag. Nei, for den droneteknologien jo helt, jeg ser bare sånn på sivile droner da, går det liksom 10 år tilbake, så var det kun liksom sånn, staten forsvar, altså helt ekstremt, det var millioner for å få. Jeg driver jobb I vanligvis med å lage reklame for sosiale medier, så da bruker vi droner til å etablere bedrifter, altså hvor, altså, og ser nå, da kom det nye DJI Mavic 3 eller noe nå, den tror jeg koster 23 000, har rekkevidde på 30 kilometer, og flytid kan være oppe på ett batteri på 46 minutter. Mm. Ja, og beveger seg 70 kilometer I timen. Og det en drone liksom, til 20 000 kroner, private greier. Altså, og tør jeg ikke tenke på de dronene som utviklet, som må være våpen, og på en måte, og der du da tonet ned, sendefrekvenser, ditt og datt styr. Du har jo på den dronen til 22, så har du sånn active track. Så hvis du da sykler igjen med sti med tre, så kan du trykke på deg, og så følger den deg. Mm. Og så unngår den greiner og busker. Mm.
Og det liksom bare en sivil drone. Du kan gå på Elkjøp og kjøpe den etterpå. Akkurat. Ja. Tenk på den teknologien som ikke vi vet om. Det det vi får på Elkjøp. Og bare det jo vanvittig ekstremt. Du kan slippe stikke av, kan stå og blåte 18 sekundmeter. Du står helt stille på GPS-pix. Mm, mm. Altså det helt sjukt den teknologien. Mm. Og det antagelig bare 5% av det som eksisterer. Og det klart, de militære driver og jobber med det der maksimalt. Og vi har jo flere prototyper som ute i dag, hvor en mann kan sitte i en bil og bare sende den her dronen som da, ikke som da er da, pyroteknisk, den er en liten rakett. Så det er en rakett da egentlig som tar av, kan gå 10-15 kilometer og når han med det her kameraet som sitter i bilen har låst det på en annen bil så tar optronikken over og han går rett i den bilen. That's it. Ja, så du Gud beskytter den dagen det noen som bestemmer at de skal sende en sånn inn i hvert vindue på Stortinget. Ja. Okay. Ingenting skal bety og det Det kommer til å bli et enormt problem i fremtiden. Beklager, men det... Ja, vi er ikke rustet for å sikre oss mot det. Nei, og det finnes ikke noen løsning i dag. Nei. Så det så kommer vi opp med den patenten, så gjør vi det bra. Ja, da... Skal vi sette oss ned etterpå, ta en kaffe til, og så løser vi dette her? Så løser vi det her på direkten. Med vodka. Sånn fesken etterfra en farfar, og så... Ja. Skyter det opp i vær, og så... Litt karsk. Ja. Jeg vet, sånn på flyplasser, så tror jeg de har sånne type... Nesten ser nesten som bazooka som sender signaler som overstyrer de dronene men, ja. Men det hjelper sikkert ikke på sånne andre sånne han går i lockdown for det jo en to eller tre år siden jeg husker ikke tre år vi ble angrepet et av våre oljefelter i Saudi-Arabia fikk jo sånne iranske kryssermissiler som kom oi og du vet det her maskiner som da det jo litt større Det her jo dessverre franskmenn lagde på 70-tallet en liten jetmotor som skulle brukes i småfly. Ja. Som helt enkel, og det har man bygd i hele verden. Så teknologisk i dag så det ikke så vanskelig å bygge et lite kryssermissil som kommer med 40 kilo sprengstoff, 400 kilometer i timen i 10 meters høyde. Og vet, den går på GPS-en eller på til et punkt, og så... går han rett inn på det han har elektronisk ombord, så du kan ikke jamme han, du kan ikke overstyre han, han tar ingenting fra utenfra, han går rett inn. Ferdig justert inn. Ja. Så, ja, det ikke noen løsning på det i dag. Ja, ja, du kan sette masse 20 mm kanoner som radarstyrt, men det koster jo en formue å ha folk som våken dag og natt, trene og... Ja, det helt vilt. Og du vet, når en sånn kommer, så har du, ja... Et sted mellom 10 og 20 sekunder for å bestemme. Hva gjør du? Glem det, ikke sant? Så, det, så der tok vi, ja, vi tok, de kjørte jo, heldigvis var det ikke mine, det var jo tilhørt til Aramco da, men de kjørte, de stengte ned oljeproduksjon og gassproduksjon der for en god måned. Helt enkelt. Det er jo eneste måten å beskytte seg mot det der, er jo igjen tilbake igjen på det pratis da, ut på natta og nede i høla. Ja. Tar dem der. Det er den eneste ja, måten du kan beskytte deg mot, det er å få tak i de operatørene. Ja. For når du, hvis du tror du skal ta dem på en sikkerhetspoint, så bommer du. Ja, da kan du se litt hva han Trump gjorde. Hvis du kjører på flyplassen i Bagdad, så står det som minnesmerke etter han Soleimani, som var sjefen for Quds Force, som den iranske ja, Black Ops-avdelingen, det heter Quds. Ja. Og de bestemte at en dag var det nok, og de sendte en Hellfire-missil inn i bilen hans når han kjørte til flyplassen i Bagdad og tok livet av ham. Ja. Så iranerne har fått den beskjeden. Hvis det skjer noe, så tar vi livet av en annen leder av deres. Ja. Og det er det eneste måten du kan kontrollere. Mm. For hvilken som helst i dag kan sette opp et rakettangrep, eller et kryssermissilangrep. Det er sjukt. Ja. Verden har vi levd i. Det går bra. Sprettert før. Heldigvis, her på Hamar så er det ikke så veldig... Nei, vi skal være glad for det. Vi er ikke så utsatt. Da har du gjennom alle. Ja. Skal vi runde av med en liten sånn krigshistorie eller noe sånt, eller? Altså, du var jo på 80-90-tallet, så var du fortalte litt og pratet på det, og dere tok ut en sniper. Har du noe...
Ja, vi har mange historier til. vi må dele litt på historier. Jeg tror folk venter litt på det. Det alltid litt stas. Vi må ha litt Hollywood. Ja, litt Hollywood. Så legger du litt på også. Det jo ikke min stil. Jeg har en god historie fra Sarajevo, faktisk. Vi var der 94-95. Og da var jeg da nestkommanderende for en anti-sniping-tropp. Og vårt oppdrag var jo da å være enten mot, det var et forferdelig oppdrag, for det var jo sånn der FN-oppdrag, så det var jo helt umulig å få autorisasjon til å gjøre noe som helst. Og ganske kjedelige greier, men det er jo så. Og vårt oppdrag var jo da å liksom ta opp posisjoner rundt omkring I byen for å prøve å knerte snipere hvis de skjøt på sivilbefolkningen. Når på året, temperatur, vinter, biler, utstyr, hvordan så det ut? Ja, da har vi da fire, det vi kaller for en VAB, som en sånn her liten panservogn med en 20 mm kanon på taket. Mm-hmm. Og den 20 mm kanonen, den kan skyte en 1500-2000 meter, sånn små granater, eller små, som da går inn I vinduet og tar livet alt som inn I det rommet. Ja. Eller hvor som helst. Sånn. Det jo det vi ser ofte nå I Ukraina også. Og vår oppgave var jo da å sette de her I posisjon for å bli eventuelt I stand til å slå tilbake mot snipere hvis de tok seg imot sivilbefolkningen, enten det var serbisk sivilbefolkning eller bosnisk sivilbefolkning. Det kunne være på begge sider. Mm. Men, da skjøt de mot sivilbefolkningen aktivt? Ja, og da kunne vi... Skjøt de mot unger alt? Ja, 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 ja. Unger, barn... For mye Slivovic. Borgerkrig forferdelig, det ikke noen regler. Nei. Det kan ofte være ofte individuelle hevnaksjoner. Så du liksom, bevitnet du det at du så sniper som har pelmet ned familier? Å oh, ja. Oh, ja, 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 flere ganger. Ja. Og da var jo vårt oppdrag å sende dem tilbake til sine forfedre. Og det gjorde vi så godt vi kan. Men historien var den, jo alltid litt positiv, vet du. Så. Det var noe som heter PTT Building, hvor de hadde FNs hele overkommando. Der, og det ligger da liksom litt søren, eller sør-vest nede I Sarajevo, så en sånn gammel, eller det var jo postkirobygget I Sarajevo, da, de kaller det PTT. Og der hadde jo dem sin overkommando, da, FN, for hele Bosnia, tror jeg. Og der hadde vi en general som heter Michael Rose, som var en brite som var sjef, han var jo sikkert en kjempekar. Han var ikke I min områdskrets, så... Og han ble da utsatt med sekretæren. En av sekretærene hans ble skutt på veien til jobben. Skutt død, eller? Ja, skutt død. Og han var vel en sniper. Det var ikke I vår sektor den dagen. Men han kalte jo inn da sine spesialstyrker fra England. Ingen nevnt, ingen glemt. For å få tak I det her, vet du. Og da ble det ble et opprop da, med masse sånne folk som løper rundt I PTT-bildningen, vet du, med sånne der finlandshetter, vet du, og fancy klær, og våpen, og fancy radio, og alt sånt der. Kulekakker. Ja, ja, ja. Ja, fine greier. Men vi jo vanlige, vet du, jeg jo på flyplassen, så jeg hadde jo en kar som gjorde førstegangstjenesten sammen med meg, en engelskmann, som hadde fått navnet I legion, George Harrison. Han hette ikke det I virkeligheten, men ok. Og han var litt sånn solid kar, men enkel. Og I løpet av de 10-11 årene siden vi hadde gått på rekrutskolen sammen, så han hadde fortsatt ikke gått så videre fremover. Han var da liksom sjef for der vi hadde sokken og underbuksene og sånne ja. Liksom, der greier. Og sånn velferd og sånne greier. Så han drev med det. Så han kommer til meg en dag og sier han, jeg må kjøre opp på Skanderia til danskene og kjøpe øl. Så, ja. Ja, kan ikke jeg få låne en av dine panserbiler, for den kjører opp I Toyota, ikke så veldig smart, det oppover Sniper Alley, det der. Ja, ja. Så vi sa jo, ja, greit nok, så får Jan Hunt, min sjåfør, som en polak, og han andre som var skytter på der, og skulle kjøre og kjøpe øl hos danskene. Så han kom jo opp der på Sniper Alley, vet du, og Der driver jo engelskmenn og jakter på de her sniperene vet, og prøver å lure hvordan de finner ut. Og da bestemmer jo den jævla
Det var väl serbera det I det här tillfället. Att han skulle skjuta på min gode vän Hunt sin pansarbil. Ja. Och han bråstoppade ju och sände ett skudd in I vart vindu han mente att det här kom fram och tog livet av 3-4 av dem. Och annullerade hela SAS operation. För han körde vidare och köpte öl hos danska och det åt och drack. Ja. Ja, de var ikke imponert, General Rose, om at vi hadde spolert operasjonen. Ja, for de ville helst ha æren selv, liksom. Ja. Og det gjorde det på en øltur. Ja. Ja. Så, og at på til som han engelsk, så han måtte jo opp til han der generalen og få noe kjeft. Det var interessant, men det jo bare en liten historie da. Har du vært I noen situasjoner selv der du på en måte føler at nå vet jeg faen om jeg kommer at? Ja, mange ganger. Men du vet, det Det vanskelig å forklare, men du kommer jo I situasjoner hvor du tenker, hvorfor I all verden har jeg rotet meg opp I det her? Kunne ikke jeg kjøpt meg en sjark og blitt værende på Vestfjorden? Ja. Men da slår den der tilhørigheten inn. Ja. Jeg kan ikke dumme meg ut nå. Alle de som har gått før meg. Alle de som har vært I denne avdelingen har stått opp, og du nødt til å gjennomføre, og du nødt til å gå videre. Så det en del av den kvadraten vi snakket om I begynnelsen, at du har skapt den tilhørigheten. Mm. Så den historien jeg ofte gjerne forteller til folk som ganske lett å forstå, at en dag så skulle vi angrepe en flyplass I Irak under første golfkrigen. Og da var jeg en ung fremadstormende stridsvognskommandør på en sånn oppklaringsvogn I ørken. Og da var jo det her satt opp liksom sånn at halvparten av stridsvognene kjørte frem til så langt. Det helt flatt. Det som en fotballbane. Helt flatt. Ja. Så da kjører halvparten av stridsvognene, for det 12 vogner I en skvadron, så da har vi da 6 vogner som kjører opp. Og så de så langt at de kan skyte inn på flyplassen, og så kjører de 6 andre og angriper, og deres jobb å kjøre rett gjennom hele flyplassen. Ikke egentlig slåss om flyplassen, det bare å kjøre rett gjennom, og liksom da installere seg på den andre siden for å ta I måte det som eventuelt kommer. Og det var selvfølgelig min oppgave å være midt inne I det der. Nå, Det her kommer til å bli dårlige tider. Og det som var vanskelig var at vi måtte vente. Så vi sto jo der I ørken da vi så på den flyplassen som var 6 kilometer unna og ventet. Men da kom jo han nedre sergeantmajoren rundt og liksom sa «Øy». For han visste jo at jeg kom til å dø. Eller, det var jo stor sjans for det. Ja, ja. Han, «Moré marjorum», det betyr «som våre forfedre», han sier gutta. «Måde gå». «Åja, må gå». Det var jo litt mutter da, men... og det var jo fordi at vi hadde hatt tid til å tenke på det. Jeg tror på en time så tror jeg pisset 5 ganger. Ja. Jeg var ikke særlig høy I hatten. Nei. Men det gikk jo bra. Vi gikk jo rett igjennom som I smør, og de jo helt overrasket og skjønte ikke mer. Og det funket bra. Det jo lett å si det 30 år etterpå, men jeg var høy I hatten etterpå. Da. Ja. Var godt med en pils da? Det ble ikke noe pils, men ja. Ja, det var maksimum komplikasjon. Og det morsomme I historien var jo at vi hadde jo fått en amerikaner med oss, en sånn vogn fra den amerikanske herren som skulle sniffe om irakerne brukte gass, men vi hadde ikke. Nei. Og siden jeg snakket et høvelig engelsk, så hadde jo kapteinen sagt, du kontakt for han amerikaneren som med oss. Så for å gjøre det enkelt, så bare følger han etter det. Ja. Så jeg går ut til amerikaneren og forklarer han, ja, Nu skal de andre, de skal stille seg opp på en sånn par tusen meters avstand, og så skal du og jeg, sammen med et par andre, vi skal kjøre rett gjennom hele opplegget. Vi skal inn på den andre siden, og så skal vi se hvordan det går. Are you sure? Ja. Jeg skulle vel egentlig ha latt den amerikaneren være igjen I bakgrunnen, men jeg hadde ikke så mye initiativ I dag. Jeg tenkte bare, tar han med meg. Skal jeg dø? Jeg skal faen meg dø av han også. Så han ble jo med, men han var ikke imponert. Ok. Så det var litt hairy da, men det gikk jo bra. Ja. Men det som spesielt at det tok litt tid, som jeg sier igjen, vi fikk tid til å tenke på det, for ofte har du ikke så mye tid. Storparten av tiden så har du jo en situasjon hvor du har en operasjonsplan,
Vi är tillbaka till det där, snackar om samkörning. Vad kan jag förvänta, vad kan jag göra med folk? Du har inte tid att vara rent. Du är mer rädd för att dumma dig ut. Ja. Har han, klarar han där och gör det så att de andra kommer dit? Jag vet inte, det är vanskligt att förklara, bara med ord. Ja. Så det är så upprättat det att du har inte tid att egentligen vara rädd för att dö. Det har varit något att stå och vänta några timmar. Ja. Gör som förfäderna din kamrat. Ja. Kör i döden. Oh. Sätter pris. Hvis det är någon som har några spørsmål så har vi Nordpodden på Facebook och Segne på Facebook. Det går med inboxen där. Och så kan jag sända mailadressen mitt till dem som hvis man har några spørsmål de önskar och sända in. Ja ja. Och jag har en mailadress också, det är bara att sända till men du kan ge den till folk hvis de spør. Ja. Ja. Och inte stalk Facebook bio mig. Nå, hjem til fru. Nu eller hjem til mor. Jag måste väl vaska runt nu och göra en andra sån här viktiga militäruppdrag. Ja. Läckage som ska repareras och sånt. Tack för boken. Ha det bra. Ha det.